Da står vi her med jurymedlem Rune Korsvold. Han har vært med i årets Bil Europa siden 1997. Aldri før har det vunnet en Volvo før, og nå har det skjedd. Og han var en av de som stemte den fram som vinner. Kan du fortelle litt om vinneren? Ja, altså, årsaken til at jeg hadde Volvo XC40 som en klar vinner, det er flere ting. For det første så er dette en kompakt SUV. Det er helt nytt for Volvo. For det andre så har den sikkerhetsteknologi som ikke tidligere er vist i en kompakt SUV-klasse. Den bringer, har sikkerhetsutstyr som de store Volvoene. For det tredje så kommer bilen som en ladbar hybrid til høsten. Og den kommer også som ren elektrisk bil i 2020. Og det, alt dette er sånn, det er skreddersydd for det norske markedet, som i dag består 50% av elektrifiserte biler.